Hei sammen, og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så er det søndag, og klokka er så mye som ett. Dette er den første søndagen på lenge hvor jeg ikke er fyllesyk, fordi jeg var ikke ute i går. Jeg tenkte egentlig at dette kan være en helt vanlig vlogg hvor jeg bare viser deg hva jeg gjør. Og det blir en litt annerledes vlogg, for nå så har jeg, vet ikke hvorfor, men som regel i måneden så har jeg en uke hvor det er skikkelig dritt. Hvor det ikke skjer noe spesielt dritt, det bare er dritt inni meg, fordi I don't know. Jeg føler meg dritt, synes alt er kjedelig. Ja, det en sånn der møkkaperiode i måneden. Så som regel så varer det en uke. Jeg vet ikke hvorfor. Det sånn man bare må deal med. Man kan ikke ha det topp hele tiden. Og det betyr heller ikke at man har noe psykisk lidelse. Det bare fordi opptur og nedtur, ikke sant? Så jeg tenkte, det må jo kanskje være litt ærlig og spennende å se hvordan disse nedtursperiodene mine er. Sånn som alle andre nedtursperioder er. Altså, jeg skal prøve å forklare det her så lett som mulig. Alle personer har drittdager og drittperioder uten at det nødvendigvis betyr at du deprimert. Så jeg vil bare vise ærlig hvordan jeg har det i dag. I går var jeg på Venninna mi, eller så å si nesten alle venner mine har flyttet. I'm not gonna lie, I don't have many friends left. Nei, men de fleste venner mine har flyttet til Oslo, egentlig, og noen Bergen, andre Stavanger, så det vel meg og noen gå igjen som i Tønsberg. Så i går så hjalp jeg venninna mi Kaja med å flytte. Hun flytter til Tønsberg da, heldigvis, så takk ut for det. Da var vi på IKEA ganske sent, så jeg kan vise dere nå hva jeg kjøpt, for jeg tipper at det egentlig ganske interessant, fordi mange elsker flyttevlogger og sånne ting. Heldig for det så har jeg vasket og ryddet i leiligheten. Nå er det litt smårotet igjen. Sorry at jeg har ikke styr på livet mitt, ja. Jeg kjøpte en sånn her kurv. Den ser jækla bra ut. Den er ikke svart, den er mørkeblå, som er litt dritt, men ja. Det er liksom bare et lokk. Og så kan du ha tepper og alt faenskap oppi der. Jeg tenkte bare å ha den der nå, og så heller sette noe pynt på den, jeg vet ikke faen. Jeg kjøpte sånne fake her, fordi jeg utrolig dårlig til å ta vare på plantene mine, så. Og så kjøpte jeg to sånne her kaffekopper i glass, fordi jeg synes det ser så sinnssykt ekstra ut når man drikker fra det, og jeg synes det ser bra ut, og jeg bare sånn, love my life, you know. Så kjøpte jeg et til glass av det, siden det jeg har fra før er knust. Og så to av det. Nå er det bare et der, fordi de andre er i oppvaskmaskinen. Og så kjøpte jeg to sånne svære vinglass, fordi at det ene her ble knust. Og så bare ville jeg ha to svære glass, fordi jeg føler det her er mer rødvinsglass, og det andre er mer sånn, det er jo egentlig hvitvinsglass, men det ser som champagneglass, de er så små. Så kjøpte jeg flere av de plantene her, det var sånn trepakk. Og så lys med blåbærslukt, som veldig godt. Jeg har ryddet litt mer her. Her står alle prisene mine, som jeg utrolig stolt over. Badet. Det bare en ny sånn, ny teppe på badet. Jeg vet ikke helt om det her er så sinnssykt pent fordi det rosa, men jeg tenkte det var litt kjedelig med hvitt. Og jeg har bare ett hvitt teppe som rundt, og det blir jo møkkete. Og så kjøpte jeg noen kluter til å vaske ansiktet med og sånn. And this is me, I bought myself yesterday, so. Herregud, det var jo noe mer. Ja, jeg kjøpte noen sånn nett til å ha grønnsaker og sånt i, eller hva enn man vil ha. Og så har jeg også kjøpt meg brødrister i det siste, og det noe av det beste jeg har kjøpt. Fordi jeg elsker å riste brødet mitt, det seriøst så mye bedre. Og så ta avokado, tomat og krydder og sånt på, det så, det så godt. Milda, jeg drikker ikke Pepsi Max, Pepsi Max smaker bæsj. But Milda, she loves Pepsi Max, and she's always, she left. Jeg kjøpte meg en brødfjøl som sånn her. Ja, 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 det beste jeg skal vise dere. Ok. Jeg er ikke så ryddig her nå, men det her er det gamle treet jeg hadde inne på soverommet mitt. Det funker ikke mer, for å si det sånn. Det daudt. Så da måtte jeg kjøpe meg en fake igjen, og den ligner litt på hvordan den egentlig skal se ut når den lever, den planta der. Og så en sånn her fake plante igjen. Og så det beste kjøpte jeg meg endelig en ordentlig kosebamse. Så jeg trengte bare en bamse, fordi jeg har en bamse fra før her,
sykt uinteressant, men ja. Og det er den her fra Pyeongchang, som var maskotten til OL Pyeongchang. Så den her er ikke noe deilig å kose med, og den er litt sånn, hvis jeg mister den, så er det jævlig kjipt. Når jeg skal reise sånn, så har jeg veldig lyst til å ha med meg en kosebamse. Jeg vet ikke, jeg er litt barnslig egentlig. I dag hender det ikke et skit, faktisk. I morgen er i hvert fall vippetime, fordi de vippene her, de begynner å synge sitt siste vers. Så da kan jeg jo ta med dere på det. Det er egentlig ikke så veldig mye mer spennende som skjer i dag. Det er en ting jeg må si faktisk, som er så sykt godt tips. Eller, det er ikke tips, alle vet jo det. Ok, så jeg har jo en sånn isbitform til å ha i kjøleskapet mitt, som jeg bruker da når jeg skulle ha isbiter. Men så har jeg slitet med at, ja men, det er jo aldri nok isbiter til alle sammen. Men dumme meg brukte jo 1,5 år på å skjønne at man kunne kjøpe isbiter på butikken og legge det i fryseren. Altså, hvor dum går det an å være? Jeg har seriøst brukt 1,5 år på å skjønne det. Jeg har ikke tenkt tanken engang at jeg må ta med isbiter og legge de i... Uff. Så jeg har bodd her i 1,5 år. And I'm stupid as fuck. Så jeg tror jeg bare snakker med dere når det skjer noe mer spennende, fordi nå må jeg på do igjen. Det er sånn, jeg tror det er sånn greie at hver gang jeg drar kamera, så må jeg på do. En spennende ting som skjer er at fredag, ikke den uka som kommer nå, men 23. så skal jeg til frisøren. Jeg har nå byttet frisør. Det får jeg til å se hvor en frisør da. Det jeg skal gjøre hos frisøren er, å nei, jeg kan ikke si det. Jeg må gjøre det til en overraskelse, så jeg skal ikke si det, men jeg skal gjøre noe drastisk. Nytt, noe jeg har gjort før, men ja, det blir i hvert fall en forandring. Veldig stor forandring, faktisk. Hos frisøren, da neste gang jeg skal ta frisøren. Det er bare vent og se. Så på sånne drittdager som det her, så pleier jeg egentlig ikke å gjøre så mye. Det er det som er litt trist. Jeg håper at jeg skal være med noen venner i dag, sånn at jeg føler meg litt bedre enn hvis jeg bare sitter inne, så kommer jeg til å kjede meg og føle meg ensom. Det er ikke lurt. Mest sannsynlig så skal jeg være med noen venner etterpå, hvis det er noen som vil finne på noe, da. Det er det som er så dritt med de dagene her, eller sånn, når jeg har disse her periodene, så føler jeg meg genuint dritt hele tiden. Uansett hvordan jeg... Altså, jeg pleier å elske hvordan jeg ser ut uten sminke. Jeg pleier å elske egentlig kroppen min, sånne type ting, men noen ganger så bare er alt feil. Trynet mitt er feil, håret mitt er feil, kroppen min er feil. Ja, jeg kan sitte og føle meg tjukk, jeg kan sitte og føle meg stygg, det er sånn. Og jeg vet jo at disse periodene går over. Det varer jo ikke lenger enn kanskje en uke eller to. Det er fortsatt ekstremt slitsomt, fordi man har det ikke bra akkurat der og da. Det er bare noe man må heve hodet over og fortsette hverdagen som vanlig. Det jeg skal nå egentlig er bare å se på serie. Klokka er jo bare 1:30, så... Og så tenkte jeg etter det å kanskje spille Sims, kanskje altså... Og så hvis noen av vennene mine ikke har finnet på noe, så vil jeg være med dem på det. Og det er jo søndag, så det er jo ekstremt lite som skjer, fordi alle vennene mine er fyllesyke. Vet du hva? Voksenlivet, det suger egentlig jævlig balla, altså. Hele sommeren at det er et eller annet som ikke stemmer, det er et eller annet som er gærent, og... Folk har sagt det på TikTok, sånn, det er noe som er gærent, og... Har dere følt at denne sommeren er sånn og sånn? Det er jo fordi du, flestparten av de som ser den, begynner å bli voksne, sånn som meg. Begynner liksom å skjønne at, fuck, livet, det begynner egentlig nå, det. Dette her blir en deprimerende video, altså vi kan ikke ha det sånn, vet du hva? Jeg må finne på et eller annet morsomt vi gjør i videoen. Det går jo ikke an å ha sånn deprimerende vibe som det her. Men det her er realiteten, det her er ekte, og det her er meg som er ærlig og forteller dere hvordan jeg føler det akkurat nå. Og jeg har aldri egentlig tatt med folk igjennom og fortalt hvordan jeg føler det når jeg har sånn drittperioder. Og en av tingene som skjer er det at jeg ikke syns noe er morsomt egentlig. Du vet når motivasjonen plutselig popper opp, og så når du har tenkt å gjøre det, så bare forsvinner den igjen. Det er sånn jeg føler det. Heisan, nå tenkte jeg vi skulle lage middag. Vi skal lage wok med kylling, og jeg bruker kokosnøttolje til å putte i panna. Her har jeg kuttet opp kyllingfilet, biter, strimler, vet ikke. Så har jeg kuttet opp hvitløk, ett fedd og en chili. Så jeg liker som regel å steke kyllingen i hvitløk eller chili eller whatever, you know. Vet du hva, jeg bytter det. You don't see shit, bitch. Jeg tror jeg bare filmer at jeg lager mat, og så får du bare se det etterpå egentlig. Ja. Maten ferdig! Altså, fy til grisen, jeg elsker wok. I hvert fall sånn hjemmelaget. Så nå skal jeg bare fortsette å se på en serie som heter Klikk på HBO, som er veldig bra. Og så skal vi se hva jeg skal gjøre til det. Nå har jeg egentlig bare sittet og sett på serie. Klokka er 9:15, så i dag så er det en veldig
Veldig typisk søndag. Men jeg tenkte å ta en ansiktsmaske, så det kan vi i hvert fall gjøre nå. Hvis dere lurer på hvor de her metallsugerørene er fra, så har jeg kjøpt dem på Søstrene Grene. Favorittmaska jeg liker å bruke er den her, fra Origin, som jeg kjøpte i USA. Jeg har hørt flere snakke om den, så... Jeg vet ikke med dere, men jeg personlig føler meg så pen med ansiktsmaske. Jeg føler sånn, åh, bare et eller annet med det, så jeg føler meg skikkelig pen. Burde jeg egentlig ikke gjøre det. Jeg har masse dritt i trynet. Nå tenker jeg bare skulle ha den, ja, altså lol. Skal ha på ansiktsmaske, se på serier, og så sikkert ikke en dritt som vanlig. Altså, se på varer da. Helt forferdelig. Fuck my life. Nå er det egentlig ikke så veldig mye mer som skjer før jeg skal ligge meg. Så jeg tenker egentlig bare at vi avslutter dagens vlogg her, og så ses igjen i morgen. Så fortsetter vloggen i morgen, men jeg, altså, lol. I'm losing this game. Så får dere være med på vippetime. Altså, jeg er så gira på å fikse det, altså. Det ser utrolig bra ut da. Det her har jeg hatt i en hel måned. So, I see you tomorrow. Missing someone.